Ja, da får vi gå respawn nå. Ja, bort det. Snakkes. Ja. Det var fekkverk. Det var fekkverk. Det er kult. Ja da. Hæ? Ja, ett liv igjen. Ja. Stakk fra stakkars Sine. Ja. Hvor faen er jeg ikke? Han er faen meg borte. Når jeg satt der sånn, så bare så jeg pollen kom mot meg som et helvete. Jeg vet at det ser jævlig mye pollen. Klokka 4. Tror du det her funker lenge? Nei. Det er reker i hvert fall. Det er rett bak meg. Da kommer snart bare respawn nå. Skal vi bare respawn nå? Jeg sender opp Åsmær der borte. Rett fram. Rett opp der hvor de var i stad. Jeg hadde fått det gått helt rundt og så ned, og så prøve å flanke oss. Nei. Nei. Siste livet. Nå så er pinne som stikker ut av ryggen din. Ganske mange pinner. Nei, ikke. Man må sitte fast i deg, Oliver. Ja, bare faen. Jeg tror ikke han sitter her nå. Jeg så Åsmund der oppe i hvert fall. Jeg antar at det har gått en annen her nå. Åsmund gikk jo bortover der. Jeg så det. Jeg ser alle sammen.
Yay! Å, fy faen. Ja, det. Triple kill. Revenge of mine 2 deaths.